Vi tok et sprang fra å operere med seilbåter under oppveksten min på rundt 5-26 fot, til at vi nå valgte en seilbåt på 47 fot, så var det helt klart et stort poeng for oss at båten måtte være lett å manøvrere. Og jeg ble veldig glad for at det var et system der ute fra Sleipner, som jeg syntes var mye bedre enn de konkurrentene kunne svare med, som gjorde at vi valgte en stor båt. Jeg hadde svært store forventninger til systemet, men jeg faktisk, når vi fikk båten og fikk testet systemet på Marion, jeg har båten, da skjønte jeg hvor bra systemet virkelig var, og det overgikk forventningene mine. Systemet fungerer med at du har millimeter presisjon og følelse over båten, men du kan faktisk gjøre en veldig rolig og kontrollert fortøyning på første forsøk. Og det merker man at man trenger ikke å kjøre propellen på full effekt. Det er svært sjelden du har behov for det. Det er krefter i overflod til å dreie båten rundt, eventuelt bare bruke ene propellen eller begge to. Og den er svært stillegående. Du hører sjelden propellen jobbe når du bruker den i de kraftintervall du trenger. Selv om vinden blåser fra brygga, så kan du kjøre båten 90 grader mot brygga. Du kan trykke på en knapp og aktivisere hold brygga-funksjonen og hoppe land og gjøre fortøyningen. Da ligger båten og presser på brygga trinnløst, og man har muligheten til å fortøye båten helt alene, faktisk. Jeg mener at du får en feeling med at båten er atskillig mindre enn det den er. Det kunne ikke fått meg nå å kjøpe en båt uten det systemet. Selv om hele seilasen har vært bra, så er det egentlig de siste 5 minuttene som på en måte signerer turen, da.